fra herreturnernes siden. Unni Holmen vant altså. Vi skal også se henne i hennes avsluttende frittstående, som et nytt program. Som hun altså har fått denne høsten, en del vanskeligheter, som nok så store, og et program vel komponert etter Unnis måte å turne på. Jeg skal la dere se denne øvelsen, som dommerne verdsetter til 9,25, slik at hun altså vant.